filmer det. Ok. Ja, det, her er da en, en vask. Og hovedpersonen, Alexander, er nå klar. Nå skal... Eller trenger du vasken, Olav? Ja, trenger du vasken? At, jeg lurer på om at kanskje... Jeg er ikke sikker. Jeg er ikke sikker. Trenger du veggen? Nei, veggen tror vi tar. Hæ? Jeg tror vi tar veggen. Tar vi veggen? Ja. Det er mann med jord, vet du. Mann med slegga. Det er solide saker, dette her. Altså, dette er... Dette var jo bra opplegg. Ja. Jeg tror vi skal prøve å ta dette her med brekk igjen, kanskje, Alexander? Brekk igjen, ja. Eller er det kjedelig, det? Det er kjedelig, altså. Ja. Men hva med disse her, da? Oi, tror vi. Disse går. Men er dassen din, da? Dassen skal ut, altså. Men kanskje vi kan ta... det er jo litt lettere å kaste den ut i et helt stykke, da, selvfølgelig. Men... Jeg hadde veldig lyst til å ta det nå. Ja. Vi dropper den her. Takk for nå.